Da er det fredag igjen, og det er tid for en oppsummering av uken. Og det er noe litt rart, men det blir vel kanskje litt som forrige ukes oppsummering også, at hovedtemaet blir situasjonen i Ukraina. Det skjer mye smått og stort i norsk politikk, men det føles veldig smått å snakke om de andre tingene, enn det som har kanskje vært det vi har brukt mest tid på, følt mest for, sett mest på TV, nemlig situasjonen i Ukraina. Jeg regner med at dere som meg også er blitt imponert over det ukrainske folk, deres evne til å stå opp og slåss. Det er utrolig hva forsvarsvilje kan mobilisere av ressurser, selv om man ikke har nok våpen, selv om man ikke har bakgrunn og trening og annet. Men den forsvarsviljen som utvises i Ukraina er fantastisk. Og presidentens tilstedeværelse, oppmuntring og kampvilje, akkurat det samme. Derfor har jo resultatene for Ukraina blitt at Russlands strategi så langt har feilet. De møter mye større motstand. Den andre siden av dette er jo også at Europa og NATO og mange av demokratiene rundt omkring i verden, og en del land som ikke er så demokratiske, nå står skulder ved skulder med folk i Ukraina, med sanksjoner, med hjelp inn i Ukraina, til flyktningene langs grensen, til både våpenhjelp, humanitær hjelp og bidrag så langt som vi kan på for eksempel overvåkning, kontroll, ja, internettilgang og sørge for at ting fungerer i Ukraina. Det har skjedd andre ting i norsk politikk og rundt omkring i verden. For eksempel har det blitt et gjennombrudd på en avtale for å forby plast i hav og sørge for at land skal følge den opp. Men det er en langsiktig og viktig avtale for å sørge for noe av det som er kjerneting for Norge, nemlig rent hav, at det blir enda bedre, at vi vet at vi kan leve av havet også i fremtiden. Og så har vi jo selvfølgelig hatt en liten hjemlig skandale når Hadia Tajik har gått av som arbeids- og inkluderingsminister. Hun kommer tilbake inn til Stortinget. Det er nok et eksempel på hvor viktig det er at vi er ryddige, vi som politikere, i alt vi gjør rundt det å være politiker. Jeg har stor forståelse for at folk mener at vi som lager lovene skal forsøke å følge de absolutt best mulig. Men denne uken har først og fremst dreid seg om Ukraina. Og selv om vi har hatt litt ulike tempo i når man har avklart saker, litt ulike synspunkter mellom regjeringen og Stortinget på når man er ferdig med vurderingene, for eksempel om våpenleveranser og annet, så har vi stort sett klart å stå godt sammen. Det tror jeg er viktig. Det er ingen grunn til at vi skal ha små ulikheter som skal blåses opp til en norsk nasjonal debatt rundt disse spørsmålene. Men det er viktig at vi fortsatt holder trykk oppe, for nå blir det verre og verre i Ukraina. Og noe av det interessante vi opplever er selvfølgelig at den debatten vi nå har om Ukraina viser at NATO, EU-samarbeidet, blir enda sterkere i den norske befolkningen. Særlig en meningsmåling som sier 93% støtte til NATO-medlemskap er jo fantastisk for oss som har vært NATO-tilhengere hele tiden. Det som er leit er at det kommer også med en bakgrunn som den situasjonen som er i Ukraina. Jeg håper at vi klarer å holde samlet trykk mot Putin fra vår del av verden, sånn at vi får stoppet krigshandlingene og kan komme tilbake igjen til å finne mer løsninger i fellesskap. Men jeg er dessverre litt pessimistisk på hva de neste ukene kommer. Og kanskje ikke minst husk en ting. Veldig mange barn blir veldig påvirket av dette. Og det å snakke med barn på en ordentlig måte rundt dette er viktig. Det er ingen trussel direkte mot Norge for øyeblikket, og det er viktig at barn får høre det. For jeg vet at det er mange barn som er engstelige. Men jeg håper dere får en god helg, at dere får tid til å ta vare på hverandre. God helg.